Her kommer video med intro til et sentralt begrep, nemlig kostnader. Så en viktig sak å forstå da er naturlig nok, hva er kostnad for noe? Og i dagligtalen så bruker vi gjerne kostnad i hytt og gevær, men den måten vi skal bruke kostnad på her, for bedrifter, den er litt annerledes. Her er det noen bilder, og du skal finne ut hva er kostnad her med bilen og med frisørgreiene og den pengeoverføringen der. Hvilke av disse bildene representerer kostnad? Og clue er rett og slett at kostnad er forbruk av en ressurs. Så det har ingenting med utbetaling å gjøre. Eller når en påtar seg en betalingsforpliktelse, altså en kjøper en bil for eksempel. Derimot når en her arbeiden du har en ansatt som gjør en jobb, da påløper kostnaden for bedriften. Og for en bil, ja, det er når du har kjøpt bilen og du er ansvarlig for bilen og den gradvis slites, da er det din kostnad oppstår. Det kalles avskrivning. Du kjøpte den kanskje for 200 000 og så avskrives han over 5 år. Så da blir det 200 000 delt på 5 som blir den årlige kostnaden. Så en bedriftskostnader, de har de totale kostnadene i en periode eller for et visst antall enheter. Den består av to deler. Og den ene er variable kostnader. Ja, den letteste måten å tenke på med variable kostnader, det er rett og slett å tenke deg en bedrift som du kjenner litt til. Og tenk, hvilke kostnader er det som øker hvis jeg skal selge en enhet ekstra her nå? Så for eksempel en kafé skal selge en kaffe ekstra. Hvor mye blir kostnadene for den ekstra kaffen? Og i dette tilfellet, la oss si det er en sykkelprodusent, så har de 500 kroner. Det er kanskje litt arbeid som er knyttet til den enkelte sykkelen, og så er det litt materialer knyttet, litt deler. Så 500 kroner per enhet, så samler 25 000 når han har 50 enheter. Ja, det er fortsatt 500 kroner per enhet, så for 100 enheter, så er det 50 000 som er de variable totale kostnadene. VEK står for variable enhetskostnader. Altså kostnad per enhet, som varierer med mengden. Så sånne variable kostnader, de kan ha litt ulikt forløp. De kan være proporsjonale, det vil si at de endres i samme takt som produksjonen. Sånt? Hvis det er 50 eller om det er 100, så er det 500 kroner for den ekstra enheten. Kan ha underproporsjonale, typisk hvis du får rabatter, stordriftsfordeler, sånt? Da er det du forhandlet fram bedre tilbud. Så selger du mye, så blir kostnaden per enhet lavere, den variable. Eller så har du muligens noen overproporsjonale, de stiger raskere enn produksjonen. Da det kan for eksempel være hvis du stanger mot noen kapasitetsgrenser. Sant? Du har noen ansatte som, hvis det er mye å gjøre, så begynner de å bli mindre effektive. De går litt opp i hverandre kanskje, og så videre. Faste kostnader, det er de som er like store, uansett hvor mye du produserer. Her, 35 000 koster det for denne bedriften å produsere enten om det er 50 sykler eller 100 sykler, så er kostnaden 35 000. Per enhet tar den jo da de faste totale kostnadene FTK og deler på antallet. Så 700 og 350. Hvis vi ser på faste kostnader, så i dette tilfellet så var det jo 35 000 opp til 100 enheter. Så da har de opp til den kapasitetsgrensen der, så har de 35 000. Men skal de produsere flere sykler enn 100 enheter, så trenger de kanskje en ny maskin, eller de trenger en ny ansatt, eller noe. Og da påløper en ekstra kostnad på 15 000. Så fra 100 enheter og utover, så er de faste kostnadene 50 000. Enhetsmessig så får en også et lite sprang der. Det heter sprangvis faste kostnader, når det skjer. Med de sprangvis faste kostnadene så er det to varianter. Den ene er at hvis en får redusert produksjon, altså lavere enn 100, hva skjer da? Ja,
hvis en ikke får tatt vekk kostnaden, da sier en at en har irreversibel fastkostnad. En får kanskje ikke solgt den maskinen. En må ha den, og den påløper kostnaden, avskrivningen der. Men dersom en klarer å kvitte seg med kostnaden hvis produksjonen går ned, for eksempel en ansatt som ikke da lenger trenger å være ansatt, så sier en at da har en reversibel fastkostnad. Fastkostnader, det kan også være driftsavhengige eller driftsuavhengige. De driftsuavhengige, de har du selv om produksjonen er null, men de driftsavhengige, de oppstår straks produksjonen kommer i gang. Så ved en enhet så er de der. Ja, totale kostnader, hva er det? Jo, det er sum av variabler i kostnader og faste kostnader. STK her er sum totale kostnader. Hvis vi tar per enhet, så kaller vi det sum enhetskostnader, SEK, og gjennomsnittskostnad. Her er det oppstilt, vi ser de faste kostnadene, det er en rett linje, de er like store uansett. Det er litt andre tall brukt her da. Og så ser vi at det er underproporsjonale variabelkostnader til å begynne med, så litt proporsjonale, og så overproporsjonale. De stiger raskt i slutten. Og sum totale kostnader er jo variable pluss de faste. Per enhet vil det da se sånt ut. Vi ser at variable enhetskostnader og sum enhetskostnader har en bånd. Det kalles, når sum enhetskostnader er på det laveste, det kalles kostnadsoptimum. Det kommer vi nærmere tilbake til. Et annet begrep som man må kjenne sånn fra starten av er kostnaden hvis man skal øke produksjonen sin litt. For eksempel, hva er kostnaden vår hvis vi skal ha nattåpent? Og da er det et begrep, nemlig grensekostnad. Og det er merkostnaden ved å øke med en ekstra enhet. Og det er noe som man ofte bruker i matte når man deriverer og finner stigningstallet. Men her i bedriftsøkonomien så opererer vi mer med differansekostnad. Og det er kostnadsøkningen ved å øke produksjonen en viss mengde. Når man deler den kostnaden på antallet i mengden, så finner man differanseenhetskostnaden. Og den sier man ofte at det er tilnærmet lik grensekostnad. Det stemmer ikke helt, men som en forenkling så kan man gjerne benytte det. Det heter differanseenhetskostnad, og forkortes DEK. Så oppsummert. Det vi lærte var at kostnad er forbruk av en ressurs. Sum totale kostnader, bedriftens totale kostnader, består av variable kostnader, de som varierer med hvor mye du produserer, og de faste kostnader, de som er like store uansett produsert mengde. Variable kostnader kan enten være overproporsjonale, de stiger raskere enn mengden, eller proporsjonale, eller underproporsjonale. De faste kostnadene kan være sprangvise. Hvis du når en kapasitetsgrense, så må du kanskje kjøpe en maskin ekstra, og da stiger de. Hvis du ikke kan ta vekk kostnaden når du går ned i mengde, da kalles de irreversible. Kan du ta den vekk, kalles de reversible. Og så hadde vi driftsavhengige kostnader. Det er de som, hvis du ikke har noen produksjon, så har du ingen faste kostnader. Men driftsuavhengige, de har du uansett. I tillegg som på grensekostnad, som var kostnaden hvis du, den ekstra kostnaden hvis du skal øke åpningstiden en time for eksempel, eller differansekostnad, det var den ekstra kostnaden i et mengdeintervall, og differanseenhetskostnad, det var det mengdeintervallet, kostnaden der, delt på selve mengden. Det var det. Lykke til. Nå skal vi nå begynne å bruke dette her.